Vi har ulikheten 2 tredeler større enn minus 4y minus 8 og 1 tredel. Jeg synes selv at blandetall litt brysomme å jobbe med matematisk. De ikke så vanskelig å forestille seg. Det lett nok å si det må være litt mer enn 8, men det jo ikke akkurat et vitenskapelig utsang. Så det beste å gjøre å konvertere dette til en uekte brøk. Ok, 8 og 1 tredel lik. Nevneren blir 3. 3 ganger 8 24, pluss 1 25. Med andre ord, det vi ser her det samme som å si 25 tredeler. Jeg skriver det ned på nytt. 2 tredeler større enn minus 4y. Minus 25 tredeler. Og siden brøker litt vanskelige å jobbe med, tar jeg og multipliserer begge sider av denne ulikheten med en verdi som fjerner brøkene. Det letteste å gange begge sider med 3, som vil fjerne tretallet i nevneren. Ok, vi multipliserer begge sider av ligningen med 3. Det var venstre side. Nå tar vi og multipliserer til høyre. 3 og i parentes slik. Ja, og dette viktig. Det ikke nødvendig å bytte om på ulikhetssymbolet, siden vi multipliserer begge sider med et positivt tall. Om 3 var et negativt tall, om jeg ganget begge sider med minus 3 eller minus 1 eller hvilken som helst annen negativ verdi, ja, da måtte vi også ha byttet om på ulikhetstegnet. Ok, nå tar vi og forenkler. På venstre side har vi 3 ganger 2 tredeler, som 2. 2 altså større enn. Og nå kan vi distribuere dette tretallet. 3 ganger minus 4y minus 12y. Og 3 ganger minus 25 tredeler minus 25. Nå det best å få alle konstantene på den ene siden av ulikheten og alle variablene på den andre siden. Den eneste variablen her y, som allerede på den andre siden. Ok, så da skal vi få 25 over på den andre siden av denne ulikheten. Og det gjør vi ved å legge til 25 på begge sider av denne ligningen. Vi legger til 25 på begge sider. Til venstre, 2 pluss 25 27. Og 27 større enn. Høyre side av ulikheten minus 12y. Minus 25 pluss 25 kan vi stryke, som var hele poenget, slik at vi står igjen med 27 større enn negativ 12y. Neste steg å isolere y-en. Vi kan enten multiplisere begge sider med negativ 1 tolvdel, eller det enkleste å dele begge sider på minus 12. Men siden vi deler eller ganger med en negativ verdi, må vi også forandre på ulikheten. Dersom vi deler begge sider av denne ligningen på minus 12, blir det 27 over minus 12 mindre enn. Mindre enn, her bytter vi altså, gjør det i en annen farge. Mindre enn negativ 12y over negativ 12. Når vi deler på en negativ verdi på begge sider, det veldig viktig å være oppmerksom på at vi må bytte om på ulikhetstegnet. I denne oppgaven, for eksempel, blir større enn til mindre enn. Hadde tallet vært positivt, hadde vi ikke trengt å bytte om på ulikhetstegnet. Ok, 27 delt på minus 12. Begge delelige på 3. Deler vi både telleren og nevneren på 3, får vi minus 9 firedeler mindre enn, disse strykes, mindre enn y. Y altså større enn minus 9 firedeler, eller 9 firedeler mindre enn y. Skriver det ned. Løsningen altså, y større enn minus 9 firedeler. Eller vi kan visualisere det på en bedre måte. 9 firedeler det samme som 2 og 1 firedel. Så jeg kan også skrive at y større enn minus 2 og 1 firedel, hvis jeg vil skrive det som et blandet tall. Vi kan illustrere det på en tallinje også. Her har vi en enkel tallinje. 0 her. Minus 1
minus 2, minus 3. Da minus 2 og en firedel her. Og siden det større enn, dette punktet ikke med I løsningssettet, så da tegner jeg dette punktet som en åpen sirkel. Alt som større enn det gyldig som y, som tilfredsstiller ulikheten.